Mikkel sovet så utrolig godt. Han sov fra ja, 5:30 til klokka 8. Så det er jo veldig, veldig bra. Jeg har også sovna relativt greit i går, men jeg gjorde en liten feil. Fordi vi hoster jo litt alle gjengen her. Og så tenkte jeg, jeg skal prøve å ta litt hostesaft før jeg går og legger meg, sånn at jeg ikke hoster så mye. Til jeg tok Cosilan. Og det var det som forrige gang jeg hostet, så fikk jeg også problemer med at jeg fikk så vondt i brystet av det. Det hadde jo jeg glemt. Så jeg sleit med det et par timer i går da, før jeg sovnet. Så jeg bare sa til Petter, nei, jeg glemte det. Og han bare, ja, det gjorde jeg jo. Og så bare sånn, jep. Så, og det er altså så sykt vondt. Det var noen som skrev på en kommentar forrige gang at de trodde det, at kanskje det hadde noe med det at jeg var galloperert. Fordi at da kanskje ikke kroppen tar opp sånn like bra. For jeg har jo ikke noe galleblære eller noe sånt lenger. Så jeg vet ikke, men uansett, det gjør veldig vondt. Jeg måtte vekke Petter sånn innimellom, eller jeg måtte ikke vekke Petter, men han våkna. Fordi at jeg satt helt ærlig, liksom sånn. For jeg visste ikke om jeg klarte ikke å trekke pust en gang, fordi det gjorde så vondt. Så jeg bare sånn, han bare, går det bra? Jeg bare, ja, ja. Så, eller, jeg sa ikke ja, ja da, for det gjorde jo ikke, ikke bra, sånn sett. Men jeg kom meg gjennom det. Og etter det så sovnet jeg som en stein. Så sånn sett så funket det jo bra. God morgen. Klokka 8:30. Jeg er ferdig i dusjen. Og skal nå få gjort meg i stand. Jeg føler at jeg henger litt etter hele denne uka her. Jeg vet ikke helt hva det er for noe med denne uka her. Jeg tror det er fordi han startet ganske, hva skal vi kalle det? Tøft med tanke på angsten, og jeg hadde et par ganske tøffe dager. Og det har på en måte bare gått utover resten av uka også. Så det er bare sånn det blir innimellom da. I går så fant jeg ut det at jeg skulle ta en, vi avslutta jo vloggen ganske tidlig. Så jeg var sånn, ok, nå skal jeg ta en ettermiddag, og så skal jeg sette meg ned. Jeg skal ikke liksom, jeg har det med å sette meg ned, så blir jeg sånn, åh, hva skal jeg gjøre, hva skal jeg gjøre? I går så var jeg sånn, nei, gjør noe du har skikkelig lyst til. Og jeg har jo hatt lyst til å se på Young Royals en stund. Og nå har jo alle episodene kommet. Jeg visste at jeg kunne se på det, for jeg har jo ikke noe imot spoilers, så jeg hadde bare vært for å sjekke at jeg sånn noenlunde var ok med slutten. Så i går så begynte jeg å se på Young Royals. Og altså, det er jo lett å på en måte skulle sammenligne det med for eksempel en serie som Heartstopper, da, fordi at det handler om to kompiser som forelsker seg. Jeg har på en måte også, hvorfor jeg har ventet så lenge, er fordi at jeg visste at dette var en mye mer dramatisk serie enn Heartstopper. Noe av det jeg liker med Heartstopper er at, ja, det er litt drama, og det er jo ganske alvorlige ting som skjer, men parra er ganske stabile da, hvis dere skjønner hva jeg mener. Og jeg er ikke alltid veldig fan av sånne ting, det er liksom sånn, og vi slår opp, vi blir sammen, vi slår opp, vi blir sammen, vi slår opp, vi blir sammen. Det er som å se på en såpeserie, ikke sant? Så fort de hadde en god dag, så var det sånn, nei, nå visste vi at noe bad kom til å skje, og så ble det bare kaos. Men jeg må si at jeg likte den. Ikke like mye som Heartstopper. Jeg tror, og det er på grunn av drama, men det, var, altså, det er ikke det at ikke det er bra, det er bare liksom, det er en annerledes serie å se på, men herregud så imponert jeg er over skuespillerne. Spesielt Edwin, er det vel han heter, som spiller Wilhelm. Han, altså, han har jo ikke lett, stakkars. Og sånn sett så er det vel kanskje lettere å sammenligne det med Red, White and Royal Blue, fordi at jeg snakker om en homofil kongelig, liksom.
Og det er jo ikke akkurat lett da. Har vi jo sett på TV. Men nei, jeg har ikke sett på siste sesongen enda. Jeg fikk sett på de to første sesongene i går. Jeg liker også veldig den detaljen, for i første, altså i siste scenen av første og siste episoden i hver eneste sesong, så er det på, helt på slutten av episoden da, i siste scenen, er det, da er det close-up på Wilhelm. Og så er det et eller annet som skjer, og så ser han rett i kamera. Og den lille detaljen der, den likte jeg. Den synes jeg var veldig, veldig kul, for å være helt ærlig. Jeg skal ta ned håret. Jeg har bare satt opp med en klype mens jeg kledde på meg. Antrekket i dag er den jakka som jeg kjøpte på TK Maxx i London, med en sort singlet under, og en litt mer sånn comfy vid bukse, men det funker. Man kan kombinere det, synes jeg. Og på armen så har jeg det rosa innerste fra Fretex, de to i midten har jeg lagd selv, og så bra nok armbåndet mitt fra Eline Bang. Da ble jeg plutselig litt usikker. Guro og jeg skal en tur på Amfisenteret, fordi jeg må ha noe på normal. Så jeg har tatt med meg en veske, utrolig nok. Dette var en veske jeg kjøpte meg tidlig i januar på Zalando eller noe sånt nå. Og så har jeg tatt med meg jakke. Jeg vet ikke om jeg kommer til å ta den på meg fordi vi skal gå inne. Men jeg tok den med meg da, bare sånn tilfelle, for det er 4 varmegrader ute i dag. Og sola skinner skikkelig. Jeg mener, se på det været her da. Jeg håper at været holder seg bra til påske, så vi kan være en del ute. Vi har litt planer om å grille ute og gå turer og sånn. Så jeg håper på sånn vær som det her, og kanskje enda litt varmere også. Frokosten er straks klar. Jeg har en brødskive med isveissalat, kalkunskinke og gulost. Guro driver og forbereder, ikke banan, hva heter det her? Tomat heter det. Med majones og salt og pepper på. Guro skal ta seg en dusj, så jeg tenkte jeg skulle ta litt oppvask som jeg absolutt ikke gjorde i går. Så jeg gjør det nå, for vi skal filme en matlagingsvideo etterpå. Og da skal jeg gjøre favorittingen min som jeg liker nå å gjøre hvis jeg pusler eller når jeg skal vaske og sånn. Så setter jeg på Taylor Swift-konserten på Disney+. Jeg tror jeg har sett den 3 eller 4 ganger siden han kom ut. For jeg synes det bare er sånn gøy å ha på i bakgrunnen når jeg holder på her hjemme, ja. Jeg er på vei til mamma, det dogger på brillene mine, så jeg ser ingenting. Vi er på vei til mamma, det dogger. Ja, men det er ikke derfor det dogger, men vi er på vei til mamma. Vi skal på Mossporten en tur, hun lurte på om jeg hadde lyst til å være med dit. Så da tar vi turen, fordi at mamma er ferdig på jobb nå 2, så da var hun tidlig ferdig, og det passet jo egentlig bra det. Vi skulle egentlig filme en video før vi kjørte av gårde, men noen distraherte oss med Taylor Swift-konsert. Kan ikke fatte og forstå hvem det var. Nei. Jeg har også dusjet da, så det var ikke bare Taylor Swift-konsert som tok tid. Nei, det var ikke det. Det var ikke bare min skyld. Nei. Det var litt Guro sin skyld også. Ja. Guro og jeg skal finne en matlagingsvideo. Vi har kommet opp med en oppskrift for okay. Kinder, hva heter det her? Kindersjokolade heter det. Sånn sjokolademos, bare vi skal lage kindersjokolade, eller vi skal ha det oppi. Sikkert gjort på en eller annen måte før, det er ikke det at jeg og Guro har vært noe sånn revolusjonerende, men vi hadde lyst til å prøve på det. Og på normale dag så kjøpte vi de her er jo de mini-greiene. For de er jo ganske små, for du kan jo bruke sånn Kinder Maxi også, de er jo mye større, men vi får se da, så vi skal få filme det, for det kommer, tror jeg, er det ikke 1. april, jeg tror? Ja, det er første mandagen i april i hvert fall. Jo, det tror jeg er 1. april, for det er andre påskedag og en mandag, mener jeg husker. Okay.
Guro har begynt å lage middag, og når vi var på Mossporten i stad, så fikk jeg kjole av mamma. Den her var så utrolig fin. Jeg absolutt elsker den, og når jeg prøvde den, så elsker jeg den enda mer. Og mamma var sånn, åh, jeg vil spandere. Så da var mamma kjempesnill og kjøpte kjole til meg, så den her gleder jeg meg til å bruke. Pluss at den er ikke sånn kjempetjukk i stoffet, så den kan jeg bruke på sommeren også. Middagen er servert. Enchiladas med litt avokado og rømme ved siden av. Påskeliljene mine har blitt det skjeve tårnet i Pisa. Jeg vet ikke helt hvorfor vil du plusse sånn. Da fikk jeg rettet opp litt i gang. Jeg tror det blir ganske tungt. Men det ser også ut som noen av bladene har dødd litt, så de kan jeg jo egentlig bare få klippet av, kanskje. Vi har fått spist middag, vi har fått avsluttet matlagingsvideoen vi filmet. Nå tenkte vi at vi skulle avslutte vloggen. Jeg må redigere videoen til i morgen, for den er ikke redigert. Men vi har noen bursdager først. Ja, skal vi se. Monica har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Woop woop! Og så var det Ole Kristoffer som også hadde bursdag i morgen, vel? Ja, gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Woop woop! Og så skal jeg bare dobbeltsjekke her, fordi at... Ja. Ja, for det var han, ja. Nei, da tror jeg ikke jeg har flere. Nei, men da... Au, ryggen. Åja, oh, det trodde jeg gjorde noe. Neida, det bare smalt til gjennom muskel eller noe. Det var noen som fikk lyst til å bare slå til meg bak her. Så da sier vi tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.